Hver gang det er jul, så pleier jeg å sitte igjen med en overflod av julepresanger. Og da plukker jeg gjerne ut et par stykker, kanskje, som jeg bruker. Og så blir resten puttet i en kasse, så blir det bare satt på rommet mitt. Og der på rommet mitt, så blir det samlet opp ting på ting på ting på ting, bare fylt opp. Og så bare er det ting som ligger der, som jeg ikke bruker engang. Og i Norge, nå til dags, så lever vi i en enorm overflod av ting og materialisme. Og det forteller Bibelen oss en del om at kan bringe med en del utfordringer. For Jesus forteller en lignelse om en kar som var veldig rik, hadde en stor eiendom og fikk en stor avling. Og til slutt så fikk han så stor avling at han hadde ikke mer plass igjen i lagringshusene sine. Så da sa han, jeg river de gamle, små, og så bygger jeg en mye større. Så han skulle lagre opp masse til seg selv til å ha her på jorden, i stedet for å gi til andre. Og da sier Jesus det at han er en dåre, rett og slett. Fordi at han samler opp skatter her på jorden, mens egentlig så får han ikke med seg noe særst i himmelen. Så sier Jesus videre i Lukas 12. Derfor sier jeg dere, vær ikke bekymret for livet deres, hva dere skal spise, og heller ikke for kroppen, hva dere skal ha på dere. Livet er jo mer enn maten, og kroppen er mer enn klærne. Se på ravnene, for de hverken sår eller høster, og de har heller ikke laget hus eller låve. Men Gud gir dem føde. Hvor mye mer verd er ikke dere enn fuglene? Hvem av dere kan med sin bekymring legge en alen til sin livslengde? Gud sier her at han vil forsørge oss. Vi trenger ikke å lagre opp i massevis og i overflod. Så leser vi videre. Skaff dere pengevesker som ikke blir gamle, en skatt i himmelen, som ikke svikter, som ingen tyv kan komme i nærheten av, og ingen møll kan ødelegge. For hvor deres skatt er, der vil også deres hjerte være. Og dette er utrolig kloke ord fra Jesus. For å snakke om at i stedet for å samle opp skatter her på jorden, så kan vi samle skatter i himmelen. Vi kan få med oss flere mennesker til himmelen. For vi får ikke med oss noe av disse materialistiske skattene her nede. Det bringer bare med seg bekymring for at tyver skal stjele det, for at møll skal spise det opp. Og så sier han noe veldig viktig. Hvor vår skatt er, vil over vårt hjerte være. Hvis din skatt er i dine ting på jorden, så vil hjertet ditt være der. Hvis din skatt er for himmelen, i himmelen, så vil hjertet ditt være der. Og da kan vi spørre oss, er materielle ting dumt? Er penger roten til alt ondt? Nei, ikke nødvendigvis. Gud, han velsigner mange gjennom Bibelen med rikdom. Men det som Bibelen advarer mot i 1. Timoteus, det er at kjærlighet til penger er roten til alt ondt. Og Bibelen advarer mot masse av dette. Og når vi da i Norge har i så stor overflod og så mye materialistiske ting, så har vi et forvalteransvar for dette her. Og Bibelen, den oppfordrer oss til å gi 10% av vår inntekt til menigheten. Og det er en bra ting. Det er en veldig bra ting at vi gir 10%. Men jeg tror ikke vi må bli låst i det. Og tenke det at, ok, nå har jeg gitt 10% til Gud, da kan jeg ha 90% selv, og det er mine penger, de skal bruke på meg selv. Det er kun for meg. Og det skal jeg bruke kun for meg selv. Nei, det er faktisk sånn at hvis du har fått del i frelsen, og Jesus er Herre i livet ditt, så eier han pengene dine. Gud eier pengene dine. Det er hans penger, og han bestemmer over dem. Og da har vi en utfordring, som jeg også kjenner på ofte. At vi, når vi har i overflod, kanskje har lett for å gi penger, for å døve samvittighet, eller for å føle oss bra, eller for å tenke det at, ok, nå gir vi jo litt. Men så er det ikke noe særlig offer. Vi gir litt av det vi eier. Og vi skal se på et eksempel i Markus evangelium, kapittel 12, fra vers 41. Jesus satt rett overfor tempelkisten, og så hvordan folk la penger i den. Og mange rike la mye i kisten. Så kom en fattig enke og la i 2 småmynter, bare verdt noen få øre. Så kalte han til seg disiplene sine og sa til dem, «Sannelig sier jeg dere, at denne fattige enken har gitt mer enn alle de andre,
som han har lagt i tempelkisten. For de ga alle av sin overflod, men hun ga av sin fattigdom alt det hun eide. Ja, alt hun hadde til sitt livsopphold. Og da kjenner jeg på det. Det er ikke mange av oss i Norge akkurat som disse rike, som legger masse i tempelkisten av sin overflod, men kanskje ikke så stor prosent av det de faktisk tjener eller har. Og så kommer denne enken, fattige, fattige enken, som gir bare noen små øre. Men det var alt hun hadde. Hun ga alt. For hun stolte fullstendig på Gud. Og da kjenner jeg at jeg har lett for å sette av penger i reserve for å trygge en god fremtid. Men jeg tror ikke det er Gud vil at vi skal sette vår lit til våre penger. Men vår lit til han, for han forsørger, som vi leste om tidligere. Og da kom min store utfordring her, til både meg og deg. Og det er det at hvis Gud hadde sagt til deg, at du skulle gi alt du eide, ville du da gjort det? Eller er ditt hjerte hos pengene dine? Vi prekes.